Hortens, hoy velkommen til ny video til sin vlog, men det er egentlig ikke vlog, det er litt life update, og jeg skal snakke en liten teacher life update. Jeg skal ut på en bursdag snart, så da tenkte jeg at jeg skal ordne med dere. Jeg filmet en sånn video for en uke siden, men det funket ikke for meg, for det var litt mye for meg, vil jeg si. Men det skal dere få vite, fordi de som har sett kanskje har at jeg har vært litt sånn borte i det siste. Og det er noen ting jeg vil forklare dere hvorfor. Så jeg har litt sånn pyntet meg blazer litt. Så ja. Som sagt, denne videoen blir kanskje liksom vanskelig, så jeg ikke griner nå på kamera. Det har vært litt greit. Så jeg tenkte, hvis dere lurer på hva som har skjedd i livet mitt, og sånn det som har snakket om vlogmas og mye andre ting, så let's go. Så det første jeg skal begynne med, det er primer, og det er den her. Så det viser produkter, men jeg snakker så sykt mye produkter, for vi snakker litt om hva som har skjedd i disse for meg, på disse månedene. Men dette var Milk Singer Primer. Den primer lukter av drukter godt, og jeg føler at sminka var lengre. Nå har jeg gjort altså hudpleie, som er også veldig viktig for meg, så hudpleie primer, det redder sminka mi. Og jeg skal jo ha det på bursdag. Og så skal vi med sånn som vi dra ut senere og møte andre folk. Som vi pleier alltid å gjøre når vi alltid drar på bowling. Så spiller vi bowling først. Og så etter det, etter noen timer. Kanskje 2-3 timer da, så drar vi ut og møter andre folk. Da mener vi kjente, og ja, dere skjønner. Og ja, jeg har farget mine bryn for noen ganger siden, så jeg slipper å fylle dem. Og det er veldig greit. Da slipper jeg å gjøre det. Men da må vi ha på meg en liten brynslepp, jeg sier. Jeg må også ha på meg en brynslepp, for å få det litt opp og style av det. Og neste tingen er da Benefit sin Brow Setter. Den her liker jeg veldig, veldig godt. Den er liksom, den gir ikke noe farge i det hele tatt, og det er egentlig det jeg trenger, jeg liker. Så nå ser det veldig fyldig fint, sånn at jeg slipper å fylle det inn, og det liker veldig godt, og jeg slipper å fylle det inn, liksom. Bare børste hvordan jeg vil ha det. Men som dere kanskje ser, så har jeg ikke vært så jævla veldig aktiv på YouTube generelt siden sommeren. Og hvis dere så min forrige video, så har jeg veldig, det er på en måte min forklaring av det, hvorfor jeg har bort. Jeg har absolutt ikke sluttet med YouTube, for jeg tror kanskje at jeg har vært med på X on the Beach, Paradise Hotel, fordi jeg ikke postet noe shit på YouTube, eller Insta, eller TikTok. Men etter at bestefaren gikk bort i august, så har jeg fått si, da var det veldig vanskelig å bare få filme og sånt. Vanskelig å eksponere seg på sosiale medier. Og det var veldig, sånn, veldig spontan pause. Og jeg vil liksom også resten av ferien, så vil jeg jo nyte litt av den da. Så det gjorde jeg med venner og sånt. Og så begynte jeg jo, dette er vanskelig, som sagt. Det var veldig tøft for meg at min beste var gitt bort. Men så var det vanskelig å snakke om det. Og spør meg hvordan taklet du det liksom. Jeg taklet det ikke så sykt bra. Jeg hadde ikke bra psykisk da, og jeg har det fortsatt ikke bra psykisk. Men da snakket jeg litt senere i videoen. Som sagt, jeg postet video her og der på YouTube, men sånn, ikke var så aktiv liksom, og det har jeg savnet. Så i desember så skal jeg være aktiv mer på YouTube, og fremover også, så jeg var mer sånn aktiv på, generelt på TikTok også. Ja, jeg føler at det mest plattformen jeg vil være aktiv nå, det er YouTube. Og YouTube og TikTok, det formatet liker jeg best på Insta, jeg vet ikke. Men jeg prøver å snakke mye på Insta også. Men jeg må bare si at det var veldig tøft. Jeg har filmet en del videoer sånn her og der, men jeg prøvde å starte vlogg. Men så har det vært veldig vanskelig å avslutte vlogg, for det har vært så tøft, synes jeg. Jeg har en del vlogger som jeg har stilt opp. Noen vlogger jeg tenkte å poste snart, som kommer, jeg vet ikke når, men det kommer i løpet av noen dager. Og noen blir vloggene jeg filmet av. I september, oktober, november og sånt, de kommer da, noen de kommer i desember. Og så har jeg begynt på videregående. Jeg vet ikke, jeg tror jeg dropper, jeg skal poste den uka min der, men det blir vel i desember.
Der skal passe litt hvordan det var, for jeg begynner på videregående. Det har vært veldig deilig å begynne på videregående, og det har vært deilig av et høyt friår. Og det har gått veldig, veldig bra. Nå er det bra å begynne på videregående. Det er siste året på videregående, og det er jeg veldig glad for. Snart så skal jeg ha prøveeksamen. Når dere ser videoen her, så har jeg prøveeksamen neste uke. Så det blir opp hvordan det blir. Men jeg gleder meg generelt til å være tilbake her på YouTube, så prøve så godt jeg kan. Og så har jeg lagt en liten Q&A også. Men jeg tenkte vi kan ta på foundation. Jeg vet liksom ikke hvilken foundation jeg skal ha på meg i dag. Jeg har liksom Everlasting Foundation, som jeg liker veldig, veldig godt. Men jeg vet liksom ikke hvilken. Min, for det meste, når jeg dratt det, så har jeg brukt disse to her. Da har jeg brukt disse to her. De liker jeg veldig, veldig godt. Den har jeg sett her mange ganger, men ikke den her. De liker jeg liksom blande sammen. Men jeg tenkte at jeg skal bruke Wonder Match Lumi i en sånn glødende foundation. Det har jeg lyst å gjøre i dag, for jeg har brukt den foundationen her. Så den her liker jeg veldig, veldig godt. Jeg har fargen Tea Vanilla Warm. Neste jeg bruker er denne her. Som sagt, jeg har ikke hatt det bra psykisk med meg selv. Egentlig mentalt og fysisk. Siden det begynte vel i september. Og da åpnet jeg mer opp til familien min om det. Og det, folkens, det var vanskelig, synes jeg i hvert fall. Jeg vet ikke om den fargen vil passe meg. Den kan være litt mørk. Det kan jeg må blande med den her, og jeg tok litt mye, altså. Jeg blander alltid den foundationen på meg på. Ja, nå ser det bedre ut. Nå har jeg jo det like. Men ja, jeg synes det var vanskelig å åpne seg for familie og venner. Så det jeg gjorde, jeg klarte ikke å si det face to face, liksom. Da hadde jeg begynt å... Jeg prøvde det, men da begynte jeg å grine. Null kødd, det er ikke kødd, ja. Da holdt jeg, så jeg tok et valg og bare sendte dem basically en tekstmelding. Og det vil jeg også anbefale folk som synes det var vanskelig å snakke om det med familien sin. Og det hjalp veldig mye, og det er familien min forstod meg veldig, veldig godt. Da jeg valgte å bare snakke om det med familien min. Og det sa jeg vel ikke ut i sånn høstserien, noe sånt. Så det er ikke så sykt lenge siden, egentlig. Ja, se. Det kjennes veldig lenge siden jeg har sagt det, men nå tenker jeg meg om det er ikke så lenge siden. Jeg skjønner hvorfor jeg liker den foundationen her, fordi den er så fin glød. Den er fin, men altså, den dekker. Men den er veldig naturlig på huden. Den ser veldig, veldig naturlig ut. Og det liker jeg, tror jeg. Så er det concealer, og da har jeg likt i det siste godt den Too Faced Born This Way, Born This Way concealer. Så den multi-use curling concealer, så den tenkte jeg å ta på i dag. Men jeg prøvde å filme denne videoen her for en uke siden, og så er det dårlig tid. Da mener jeg skikkelig dårlig tid. Jeg har egentlig laget en video at jeg testet noen lyser på det jeg bruker i dag, men så prøver jeg å poste den i løpet av desember. Og for nesten tre uker siden, jeg bestilte en legetime hos tvarfengen, og sa at jeg trenger bli henvist til en psykolog. Til slå, for jeg har det tøft, og vet du hva? Og jeg var egentlig ikke forberedt på en time her. Ja, jeg tar det på sparken med lite tips. Kanskje skriv ned noen forberedt på hva du har lyst til å si til legen, for det var Så jeg ble henvist til en DPS, og jeg vet at mange som ikke at mange fastleger sier at du gjorde det, men det er normalt at du har det så tøft. Du er ungdom, men jeg har hatt det tøft siden 10. klasse. Og jeg har ikke turt å si det til legen, eller turt å gå til psykolog, men nå gjorde jeg det, og det er jeg veldig glad for. Nå skal jeg bruke Mills sin, hva heter den? Matte Bronzer for en Bay. Denne her liker jeg veldig, veldig godt. Denne her i hvert fall, den liker jeg veldig. Sånn. Så er jeg veldig glad at den er litt sånn ikke for stor, hvis du skjønner. Så tar vi også på å ha litt farge på nesa. Men ja, så jeg har gått til... Jeg venter på å legge...
Ja, jeg venter bare på en time hos deres. Og jeg håper jeg får det. Jeg venter, jeg. Jeg er tålmodig, altså. Det er ikke det. Men ja, jeg har liksom ikke gjort en privat. Jeg har egentlig gjort en privat psykolog, men ja, vi får prøve. Jeg har bare prøvd. Hvis jeg, om jeg har time, eller kan jeg få brev hjem? Ja, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Trust the process, det blir bedre. Og så er jeg veldig glad i Rare Beauty sine produkter. Den blushen her. Den er så god. Jeg har fargen Hope, og den er så fin. Og hvor har jeg blitt influencer? På TikTok! Ikke sjokk i det hele tatt. Så lite trenger du. Det er egentlig litt mye, men jeg liker å ha min blush. Det kan være litt mye. Nå skal vi sette, og da er jeg veldig glad i rumensystemet. Det må jeg alltid ha i sminkebeien min. Jeg klarer ikke å leve uten også, så seriøst. Jeg har en nyvaskposter, og det er veldig bra for en lørd, vel. Men som sagt, jeg kan si at jeg var borte på grunn av at jeg har hatt det litt tøft. Egentlig. Det har vært sånne tøffe greier i livet mitt akkurat nå. I de siste månedene. Men nå lover jeg dere, folkens, at jeg skal være Marti på YouTube, TikTok og Insta. Nå skal jeg bare sette det her, og så kommer vi tilbake. You stare into my eyes and it makes you wonder, is she the one I'll take home? I stare right back at yours and it makes me wonder, why is he here? Okay, så nå har jeg sett at det ser litt mye bedre ut egentlig. Jeg er også veldig glad i den bronzeren her som jeg fikk i fjor i kalenderen, hvis jeg så på hvordan jeg ser fjor. Min i hvert fall, det ser veldig varm ut, men den. Åh, hvis du tar på den. Åh, den er så fint! Det er litt overgrønn nå, kan jeg bare si det. Men så bruker jeg Make Makeup. Kanskje den er highlighter. Jo, jeg tenkte å snakke om Vlogmas, for det har vært en stor diskusjon hos meg. At jeg måtte ha flere diskusjoner mot det. Men jeg synes at Asta, jeg har Vlogmas, da jeg ikke. Og jeg må jo vlogge, altså, tenkte jeg bare, du, det går ikke an å ikke filme vlogge, så jeg må filme vlogge, og i år må jeg i hvert fall filme vlogge, fordi jeg må bare vlogge i år, basically. Så jeg skal vlogge, jeg skal prøve å poste videoer mest mulig i uka, jeg vet ikke hvor mange videoer har jeg satt, men jeg skal prøve å vlogge så mye i uka, første uka har jeg liksom litt få videoer, fordi jeg har prøvd sammen, da vi har fokusert på det, men jeg skal bare, jeg skal prøve å være aktiv på YouTube, mens vlogger og sånt, men jeg kommer til å poste andre videoer også. Som ikke handler om vlogmas og sånt, sånn at dere vet det. Jo, så blir det kanskje litt mer, kanskje spennere vlogmas i år enn i fjor, jeg vil si det. Jeg skal faktisk feire jul i Polen i dans med resten av min slekt. Da mamma sin side, for vi har alltid feiret uansett hva jeg mamma sin side, når jeg var bitteliten og ja, men det er sånne ting husker jo ikke jeg. Da var jeg sånn, hva må jeg si? Så jeg føler at vloggen skal bli veldig sånn spennende. Jeg skal liksom ta dere med på juletiden der. Reisen dit og sånn, så det gleder jeg meg veldig mye til. Og da skal det være en uke, så jeg skal prøve å vlogge så mye som mulig også der. Ja, det var feil farge. Nei, jeg gleder meg å faktisk feire liksom. Feire liksom jul der. Og det! Det blir veldig gøy, så jeg skal være med på det, og så blir det liksom noe sånn i julegave til familien og sånt, og det gleder jeg veldig mye til å forberede meg til. Og det skjer mye egentlig vlogget mest i år, så det gleder jeg meg ut, så ja, jeg skal feire jul i Polen, så det blir veldig, veldig gøy. Det gleder jeg min. Jeg tror i år, i juleår, fy faen, det blir så bra. Jeg tenkte å snakke kanskje i vlogget mest video, hvordan jeg hadde ikke alltid hatt så bra jul egentlig. Men det tenkte jeg. Nå skal jeg bruke Maxim Fix Plus. Den må jeg ha. Jeg skal ikke bli hentet offer av en time og 30 minutter, men jeg får besøk, og da gidder jeg ikke stresse meg å sminke meg da. Så da blir det mascara senere. Så tror vi lar vi tørke dette her inn, og så snakkes vi etter vi har tørka. Jeg måtte fikse noe ting og tang, så det tok litt tid, eller det tok ikke til det noe vi ikke svarer meg, så ja.
Maskara, hvor er den, tenker jeg? Ja, min favorittmaskara har vært fra Make Mecca, den her. Den er god, den er god, den er god. Men hvor er vippetangen min? Det er den på. Ja, her er den også. Så da vipper de. Jeg kan ikke snakke mens jeg tar på vippet på maskara. Det fungerer ikke. Så vi bruker vippetangen som jeg kjøpt på Rossmann. Og den maskaraen der. Så nå her, så kan jeg strikke min. Det gjør ikke sånn, og så gjør det litt ut som litt. Litt mer velstyrt ut. Men som sagt, jeg skal til Polen i bare juleleir. Og det er meg veldig lill. Jeg er veldig spensiell som dere, kanskje. Men i det år, det er meg veldig mye til å blogge meg. Så altså, jeg skal passe til vlogging så mye som ofte som mulig. Jeg skal prøve hvertfall, så det. Men som sagt, jeg har hatt det litt sånn tøft. Men jeg har gått til mellomfektet, så. Det er det, og det beste jeg, ja, det beste valget jeg har tatt er å si det til folk, fordi oh my lord, du kommer til å føle deg mye, mye bedre. Og i det siste så har jeg liksom vært med folk, blitt kjent med folk, og det er jeg veldig glad for. Så hvis dere vil følge med videre, så ja, det kommer flere videoer i løpet av de neste dagene, sånn dere vet det, og så kommer jeg snart av vloggene. Så jeg tenkte, jo, i dag er det faktisk en uke igjen til jeg skal filme blant annet, og det er liksom sykt og sånt. Det var med ord av tiden blitt av, liksom. Og jeg vet ikke om jeg skal ha julekalender og sånt, men det får vi finne ut av i første blant. Så nå må jeg faktisk gå, for vi vil besøke oss ut på bursdag, så ja, da snakker vi neste video. Ta abonner på kanalen min, kommenter, like, følg meg på sosialen min som står i info-boksen, og da snakker vi neste video. Ha det!